Sånn, velkommen til nok en forelesning i IB 115 serverdrift. I dag skal vi prate om siste del av e-post, aksessprotokoller. Vi burde kanskje tatt opp den her presentasjonen da. Og den rakk jeg ikke oppdatere, så den er fra i fjor. Men jeg tror det stemmer. Og det vi skal gjennom, det er en kort introduksjon, og så skal vi se på de to protokollene som brukes. Og egentlig så er det bare POP3 dere skal bli godt kjent med. IMAP bruker dere vel vanligvis, men den er litt tyngre å kjenne til, selv om den også kan man faktisk, man kan snakke IMAP hvis man har lyst. Det går bra. Og så til slutt så må vi runde av med sikkerhet, sånn som vi alltid gjør. Så, hva er det vi har pratet om? Vi har pratet om SMTP, som står for... Yes, very good. Så T-en står for transport, og det er litt viktig å vite. Det er rett og slett transportprotokollen, akkurat sånn som i HTTP, Hypertext Transport Protocol. Så den flytter vi meldingen fra A til B. Så når meldingen kommer frem hos B, så vil vi jo etter hvert gjerne lese meldingen. Og da er det du trenger en aksessprotokoll. Rett og slett en protokoll som lar deg lese den filen som ligger på en e-postserver. Og nå til dags så har det blitt enklere og enklere fordi at veldig mange av oss bruker nettbasert, altså webmail da. Vi logger inn på Gmail, eller vi bruker Office 365, eller Live, eller online.no, eller domeneshops, eller, altså alle sammen har webmail. Det som er viktig å huske da, er at den webmailen er faktisk bare en vanlig e-postklient som snakker IMAP. Men for dere så er det helt skjult. Dere bruker bare webgrensesnittet. Når dere setter opp telefonen deres, eller hvis dere av og til konfigurerer laptopen, så ser dere litt mer direkte at dere prater en eller annen protokoll, for da må dere velge. Skal det være POP3? Skal det være IMAP? Skal det være kryptert? Og så sånne ting. Så det skal vi se litt på i dag. Så, ja, det er rett og slett for å kunne hente ut e-postene. Og i dag så har vi jo datamaskiner med oss overalt på grunn av telefonene, og alle de er i stand til å prate det her. Og ha klienter for å gjøre det. Ja. Vi skal ikke bry oss så mye om hva slags programmer vi bruker. Dette er gamle protokoller, akkurat sånn som alt i det kurset her. Ja, nesten alt i alle fall. Så alle e-postprogrammer funker. Så det er en smaksak om du holder deg til Outlook, som kommer med Windows, eller om du prøver Thunderbird, som åpner kildekode, eller om du skaffer deg noe mindre kjent noe, eller om du bruker mail sin e-post. Alt sammen fungerer, for alle sammen bruker den samme protokollen under. Og til og med den store, rare Exchange prater POP3 og IMAP. Så det må dere huske på, at når en bedrift har satt opp Exchange, så er det jo sånn at Outlook prater Exchange sin protokoll med Exchange. Men du kan fortelle Exchange at den også skal tolke eller være i stand til å svare på POP3 og IMAP. Så høyskolen sin server for eksempel, den gjør det. Så jeg kan sette opp telefonen min til å prate IMAP i stedet for å prate Exchange-protokoll. En bitte liten ting da, når vi først snakker om Exchange, det er hvordan filer lagres. Vi har jo snakket veldig mye om at en e-post havner da, på en server, og den lagres i to format. Husker dere det? Det er filer eller enkeltfil. Ikke sant. Så enkeltfil, det kaller vi? Nei, dir. Det er omvendt. Ja, du hører det litt hvis du sier mail, dir. Dir for directory. Så der er en mappe med masse filer. Hvis det lagres i en enkeltfil, så heter det mbox. Exchange gjør ikke noen av de delene. Bare sånn som det er sagt. Det kurset her handler fortsatt ikke om Windows, men det er veldig greit å vite. Exchange tar e-posten og plukker den i stykker, seriøst. Og så tar den og lagrer den i en database, som for så vidt er fornuftig. Men det betyr at den opprinnelige meldingen er borte. Så i Exchange så kan du ikke få en knapp hvor det sier View Source.
For meldingen er borte. Men dere vet at hvis dere klikker opp, eller i Outlook da, hvis du klikker opp en melding, så kan du gå på egenskaper, og så kan du få opp headerne, for de er lagret. Men selve den hele meldingen som du, jeg viste dere i Gmail for eksempel, den er borte den, når du holder på med Exchange. Så det er greit å vite. Så POP3, Post Office Protocol versjon 3. Jeg tror ikke det er noen ny versjon på vei. Den har vært sånn lenge. Og IMAP, der er det egentlig IMAP 4, men vi sier bare IMAP. Og IMAP er den moderne varianten av det her, og det vi på en måte skal skjønne nå når vi er ferdig med forelesningen, det er hvilken vi skal velge. Det er rett og slett det det handler om. For all programvare nå støtter begge deler. Jeg husker liksom i 93, da jeg startet på Universitetet i Bergen, så var det sånn at ja, nei, den støtter ikke IMAP, og den støtter ikke ditt, og den støtter ikke datt. Sånn er det ikke lenger. Så nå handler det bare om hva som er praktisk for deg. Og det skal vi kunne. Vi skal skjønne hva vi skal velge. Ja, det står noe der også. Moderne e-postklient. Jeg støtter begge de protokollene her. Ja, så det jeg tenkte å gjøre nå, det er bare en kjapp presentasjon av egenskapene til de forskjellige protokollene. Og hvis dere har gjort det her noen gang, så vet dere at POP3, den fungerer sånn at den laster ned meldingene ned på din maskin. Det er en ekstremt viktig forskjell i forhold til IMAP. Så POP3 laster i utgangspunktet ned meldingene ned på din maskin, og det er din maskin som blir det autoritative lagret. Det er ikke sånn at det er serveren som er det. Men hvis, jeg vet ikke om dere har gjort det, men av og til så står det et valg, la melding bli liggende på serveren. Hvis du huker av det, så vil en kopi av meldingen bli liggende på serveren selv om du har lastet den ned. Og det har jo den fordelen at ja, hvis du da kobler til en annen maskin senere, så kan du fortsatt få tak i meldingene. Hvis du ikke lar en kopi ligge igjen på serveren, så er det bare den ene maskinen du har lastet ned som har e-postene. Så det er den store ulempen med POP3. Det er at klienten er det som er autoritativ. Og for oss i dag som har, ja, vi har en telefon, vi har en tablet kanskje, vi har en laptop, og hvis vi er uheldige så har vi en stasjonær maskin på kontoret. Da har du fire forskjellige. Da fungerer POP3 dårlig. Men POP3 har en ting som gjør at det er ikke så ille som jeg sa. For når man legger igjen meldingene på serveren, så har man i utgangspunktet ikke kontroll på hva som er lest. Men det har du allikevel. For POP3 har en utvidelse, UIDL, som er rett og slett en unik identifikator for hver enkelt melding. Og så kan den lagre hvorvidt den meldingen er lest eller ei. Så det betyr at hvis jeg bruker POP3 på laptopen min, og så går jeg på kontoret mitt og bruker POP3 der, så vil jeg faktisk se hvorvidt en melding er lest eller ei. Så POP3 er ikke så ille som man liker å fremstille det, men allikevel, i utgangspunktet, husk at det er klienten som laster ned meldingen og har det autoritative lagret. Selv om det går an å operere med flere klienter mot POP3. Ja. Den siste der, SMTP Submit-profilen, det er rett og slett en egenskap som POP3 har ved at den, i det øyeblikket du har logget deg på POP3, så har du automatisk også logget deg inn på, til å bruke SMTP for å sende meldinger. Det er egentlig ikke spesielt viktig. Men det er vanligvis satt opp sånn da. Så av og til så vil du få beskjed om, når du prøver å sende en e-post på enkelt system, at du må laste ned meldinger først. Altså du må logge inn med POP3 først, for å få være innlogget, og så kan du bruke SMTP. Men som sagt, lastene fra tjeneren ligger på klienten, og det her er noe styr. Altså jeg har jo jobbet på Tibe, et reklambyrå inne i byen i 20% stilling, med drift egentlig av serverrommet deres, og for deres 200 kunder, men det ble jo litt sånn at man gjorde bittelitt rande support. Og de da som huker av POP3, og så har de telefonen sin, og så får de en ny telefon. Og så står den gamle telefonen fortsatt på da. Den ligger i en skuff. Bop, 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 og popper den alle meldingene, og så ringer de da. Ja, får ingen e-post. Ja, du har ikke noe gammelt utstyr som står og går. Jo, kanskje. Så POP3, det velger vi kun hvis vi har én maskin
som du bruker. Egentlig så er det så greit. Det andre grunnen til å velge POP3 er hvis du har begrenset lagringsplass på serveren. Tenk deg at du har en billigkonto hos DomeneShop, hvor kanskje du kan lagre 50 megabyte eller 100. Og dere vet at det går ganske fort fullt. Så hvis man bruker IMAP da, så blir det fullt. Og da må du gjøre noe. Og da kan det godt tenkes at POP3 er like greit. Men la oss hoppe over til... jeg skal hoppe til IMAP, og så skal jeg gå tilbake til å beskrive POP3 litt mer nøyaktig. Så IMAP. Det viktigste er at serveren er autoritativ. Alle meldingene ligger på serveren hele tiden. Altid. Og det betyr at du kan ha så mange enheter du vil som kobler deg til, altså så mange klienter du vil som kobler deg, og du kan være flere tilkoblet samtidig. Og det ser dere veldig godt på Gmail. Hvis du har Gmail på telefonen, og så har du Gmail oppe i nettleseren, så driver de og er så å si i synk. Det går kanskje et sekund eller to, men du kan slette en melding på, i nettleseren, og så blir den borte på telefonen like etterpå. Og da er det IMAP som holder på. Fordi at det ligger på serveren til Google da, og telefonene de prater bare IMAP. Så det er den ene tingen. Det andre er at det er relativt effektivt ved at du har en forbindelse hele tiden. POP3, den tar ned forbindelsen når du er ferdig, som betyr at det er en forsinkelse når du tar det opp igjen. Ikke mye å si, men for noen så er sånne forsinkelser irriterende. Og så det siste, kanskje, nei det er flere ting forresten, men en som er ting som er veldig fint, og det merker vi godt på vi som jobber en del og får masse store dokumenter, det er at du kan få bare meldinger uten vedlegg, så du ser hva en person har skrevet, men uten å laste ned vedlegget. Du laster ned bare en del av e-posten din. Du kan til og med laste ned bare tittelen på emnefeltet, og så ser du at nei, den der gidder jeg ikke lese på mobilen, fordi at nå er jeg på 3G-nett, og det går tregt, så lar du være. Eller det er dyrt. Så det her å få tilgang til utvalgte deler av en e-post, det kan være nyttig. Det er klart, etter hvert som mobillinjene blir bedre og bedre, og kostnadsnivået går ned, så har det mindre å si. Så for et år siden så var det der et kjempeviktig poeng. Altså for et år siden så var det mye dyrere, men nå begynner det å bli såpass billig at du kan egentlig laste ned alt overalt. Det andre som er bra, det første var, ja, andre, tredje, jeg vet ikke, kommer ut av tellinga. Du kan sortere e-posten din på tjeneren i så mange bokser du vil. Det kan du ikke med POP3, der havner alt bare i en lang liste, ikke sant? Fra 1 til 200. Så med IMAP så kan du lage bokser på tjeneren. Du kan lage regler som sorterer inn i de boksene, sånn at det er ferdig sortert for deg der. Det er for så vidt ikke en del av IMAP, men muligheten ligger der fordi at IMAP støtter deg. Og så kommer det som er en favoritt. Det er at du søker i meldinger på tjeneren. Det betyr at du kan søke i absolutt alt det som ligger der. Det er klart at det kan jo fort knele serveren. Og det er kanskje det som av og til setter begrensninger på ting, men det er utrolig praktisk. Så du kan søke gjennom hele historikken din, fordi at alt sammen ligger der på tjeneren. Og så har den på en måte det samme utvidelsesmekanismen som du har i SMTP. Altså du har alle de tegnsetter du trenger, du har MIME-vedlegg og så videre og så videre. Så IMAP, det er jo det vi bruker. Så hvis du skal velge, så velger du IMAP. Unntatt hvis du har så liten plass at du like gjerne kan poppe den ned med en gang. Er det noen ulemper med det her da? Jeg ser jeg har skrevet et meget avansert protokoll. Jeg tror vi kan stryke meget da. La oss si at IMAP er en avansert protokoll sammenlignet med POP3. Og det gjøres feil i implementasjonen av det. Men som sagt igjen, dette er gamle ting, så IMAP fungerer veldig greit. Det andre er at klienten kan rett og slett gjøre et denial of service angrep, ved for eksempel å søke for mye. Ikke at du gjør det med vilje, men rett og slett hvis alle sammen driver og søker på en vedlegg av sine eller andre ting, så kan du overbelaste tjeneren. Så det krever mer av tjeneren. Og det her merket vi veldig godt der på Tibe hvor jeg jobbet. Der hadde vi en litt gammel boks som stod og skulle prøve å gjøre det der.
Og da var vi faktisk så strenge vi, at vi tvang kundene våre til å bruke POP3. Kundene ble selvfølgelig ikke veldig glad, og de fleste har jo flyttet. Og det var noe for så vidt Tibe fornøyd med, fordi det er et reklamebyrå. De skal egentlig ikke drive med hosting av e-post og sånne ting. Så, men det der, hvis dere noen gang setter opp sånne ting, så vær klar over at det er litt ressurskrevende. Og hvis det blir litt for lyst for dere nå, så tar dere for gardina bak der. Det går bra for meg, men jeg har nå 3 skjermer å se på her. Ja. Da hopper vi tilbake til POP3. Er det noen spørsmål til deg? Nei, det er ikke vanskelig det her heller, men det er litt, på en måte litt sånn allmennkunnskap som IT-folk bør ha. Når du får det her valget mellom POP3 og IMAP, så må du kunne gjøre et valg og vite hvorfor, og vite litt fordeler og ulemper, og skjønne hvordan det fungerer. Så som sagt, når folk får den andre telefonen sin, og du ikke får noe e-post, så skjønner dere, ja, det er POP3 sannsynligvis som står og går et annet sted. Det kan være på en laptop, det kan være på en stasjonære PC-en. Det er også sånne generell kunnskap som IT-folk skal kunne ha for å hjelpe alle de andre som prøver å gjøre sitt beste med alle de verktøyene de har. Skal vi se. Så POP3, det er en tekstprotokoll, akkurat sånn som SMTP, HTTP, alle sammen er tekstprotokoller, som gjør at det er enkelt for oss å bruke. POP3 har et veldig lite utvalg av verb, eller kommandoer, som gjør at det er lett å lære seg. IMAP har mer, og derfor så hopper vi over det. Rett og slett for at POP3, det kan vi lære oss, og på en måte vise at vi kan det. IMAP, det er ikke noe vits å drive og memorere det. Det er 3 tilstander på POP3. Det ene er når du skal logge inn og autorisere deg med brukernavn og passord. Og så når du er inne, så er alt sammen en transaction. Og for de av dere som holdt på med litt med databaser, så er det samme poenget der. Du samler opp alle de tingene som skal endres, og gjør dem til én transaksjon, og så gjør du den helt til slutt. Men legg merke til det når du er inne i POP3. Du merker ikke det når du holder på med e-postprogrammet ditt, men hvis du skal debugge det her, så vil det være sånn at hvis du sletter en melding, så skjer ikke det før du avbryter forbindelsen. For transaksjonen, selve transaksjonen, gjøres helt til slutt i det tilstanden som kalles update. Statusene her er mye enklere enn i SMTP og HTTP. Det er bare enten OK eller ikke OK, og det er da R for error. Og så står det vanligvis en god forklarende tekst bak. Eller i hvert fall en forklarende tekst. Og da er det bare å sette i gang. For å logge inn så angir du brukernavnet ditt med user og passordet ditt med pass. Jeg tror det kommer her nå. Sånn ja. Og alt det her det sendes som ren tekst. Det er utgangspunktet ikke kryptert. Så det betyr at hvem som helst som er på linja di mellom deg selv og serveren kan plukke det opp. Og da må vi nok en gang gjøre en vurdering. Hvis det er fast linje, du putter den i stikkontakten, så er det ikke så veldig mange som kan, snope opp det som skjer. Er du på et trådløst nettverk, så er det OK, stort sett, hvis det er VPA. Hvis det er åpent eller web, så er det det samme som å fortelle folk passordet ditt. Og det som er veldig farlig med e-post, det er at vi gjerne bruker det samme passordet der, som vi bruker for å logge inn på alt annet. Og det skal jeg vise dere etterpå, at nettopp det er et problem. Så APOP da, det er en annen måte å logge inn på, men det er ikke en kryptering. Det er en hashing, så du kan ikke direkte lese ut brukernavn og passord, men en kyndig IT-person kan finne det ut allikevel. Så det er bare en annen måte å skrive innloggingen på. Så er det de 4 verbene der, eller kommandoene. List, for å liste opp alle meldingene som ligger på serveren. Retr, for retrieve, altså for å hente ned. Dele, for delete, for å slette en melding. Og så kan vi vel quitte. Da slutter vi, og topp, det er det samme som head i HTTP, det gir deg starten av en melding. Litt av det samme som i IMAP, at du kan se starten av meldingen uten å få hele meldingen. Så du kan få vite hvem den er fra, når den er sendt, og emnefelt og sånne ting.
Ja, så det her skal vi prøve å gjøre etterpå. Bare se om vi får det til. Og det er ikke noe obligat at dere skal gjøre det, men dere kan også leke med det. Men som sagt, det her er gjøres i klartekst. Så for å unngå det, så kjører vi vanligvis kryptert. Og da er det to måter å gjøre det på. Man kan installere en server som støtter det, eller så setter man opp en sikker tunnel. Så læreboka prater en del om det programmet som heter S-tunnel, som er en generell programvare som setter opp en sikker kryptert tunnel for en gitt protokoll til hva som helst program. Så da bruker du S-tunnel uavhengig om det er POP3 eller IMAP eller hva det er. Du bare setter opp S-tunnel og så sender du det dit det skal. Og mange gjør det sånn. Etter hvert så har det blitt ganske vanlig å inkludere krypteringen i programvaren. Og det er rett og slett for at det er litt enklere å sette opp. Og det finnes standardbibliotek for kryptering og sånne ting. Så akkurat sånn som når dere har slått på kryptering i Apache, så er det i Apache dere slår på krypteringen. Dere bruker ikke S-tunnel for å prate med Apache, men dere kunne gjort det. Det er for så vidt en artig øvelse, men det man gjør er at man slår på den SSL-modulen i Apache, så får du HTTPS. Og samme greie er det her også. Hvis du aktiverer kryptering i e-postserveren din, så får du tilgang til POP3S og IMAP-S. Og vi kan etter hvert gå inn og sjekke portnummerne, for det er greit å vite litt. For av og til når du setter opp en e-post på en maskin, så får du ikke lov til å skrive POP3S eller sånne ting, men du ser at den bruker for eksempel 110. Og da vet dere etter hvert at det er ikke kryptert. Og sånne ting. Så bare sånn som man er litt bevisst, det bør være kryptert det her. Vi sender såpass mye sensitive ting på e-post. Vi gjør faktisk det altså. Egentlig så burde vi kryptert selve meldingen også. Fordi at den flyr av gårde utenfor vår kontroll. Men det er det veldig få som har satt opp. Er det noen av dere som har det? Satt opp kryptering i e-post-klienten deres? Jeg vet ikke om det gjelder, men Tussa la nylig om sine setnett for å bruke IMAP og sikre portene. Ja, nei, men det hjelper, men det er ikke det samme. Men, nei, men det er helt typisk. Altså, her på Høgskolen så tror jeg er den eneste som krypterer e-posten min når jeg skal sende et eller annet. Så sender du det da, så de på andre enden skjønner jo ikke hva du skal gjøre med det. Så må du bare sende det ukryptert etterpå likevel. Men det er i hvert fall forskjellige nivåer av sikkerhet. Ja? Skal vi hoppe til slutten og bare se litt på programvare? Den lista her var rett i 2013. Den er ikke uttømmende, det betyr at det er masse annet der ute også. Men det her er noen eksempler på servere som støtter IMAP. Og husk på nå da, som jeg prøvde å forklare i begynnelsen. Du har en server for å sende, altså en som prater SMTP. Og du har en annen server som gir tilgang, som har aksessprotokollene POP3 eller IMAP. De to serverne er jo utgangspunktet to program. Og de kan jo selvfølgelig kjøre på samme maskin. Men bare husk at det er to forskjellige ting. Så hvis man setter opp Cyrus sin IMAP-server, så vil den bare behandle IMAP og POP3. Den vil ikke legge seg bort i sending av e-post. Og det gjelder nesten alle sammen her. Hvis du ser på liste her nå, så ser du ikke Exim. Du ser ikke Postfix. For det er servere som bare sender SMTP. Så man har delt det der i to, og det er litt sånn at man skal unngå å lage programmer som er så immari store. Hvem er det som er kjent av de her da? Jo, Curier er veldig mye brukt. Cyrus er en del brukt. Dovecoat er den vi skal prøve. Microsoft Exchange er jo vanvittig mye brukt på Windows-plattform. Det er vel nesten enerådende. Og så har vi Universitetet i Washington sin IMAP-løsning. Og så har du, og nå har jeg dessverre jernteppet, men du har en erstatning for Exchange som er open source. Dere kan bare google det så finner dere ut. Som leverer akkurat det samme som Exchange. Men som sagt, Curier, GoCode, Cyrus, kanskje er de som er mye brukt, de er åpen kildekode.
IBM Lotus sin, den ikke det, Microsoft sin ikke det. Og det er klart at de her serverne som, ta Exchange som et eksempel, kan bli ganske dyr hvis du har mange ansatte. Men er du en relativt liten bedrift, så er lisenskostnadene lavere, men kanskje per hode desto høyere, ikke sant? Så det er et reelt kostnadsbilde her. Men samtidig, bare for å ikke prate Exchange ned, Exchange gjør jo immer mye annet enn å gi dere e-post. Den er jo et eksempel på en som også sender e-post, og den har kalenderfunksjonalitet, den har alt det. Fantastisk program. Det er, gjør det effektivt. Ja, større poeng nederst der. Viktig å tenke på lagringsformat, og da snakker jeg også om MailDir versus Mbox. Tenk deg nå at du setter opp SMTP-serveren din til å lagre i Mbox, og så installerer du en IMAP-server som kun leser MailDir. Ja, da går det ikke da, rett og slett. Så det må du passe på at den serveren lagrer i, altså SMTP-serveren må lagre i et format som IMAP-serveren din klarer å lese. Mange av de her støtter begge deler, eller kan konfigureres til å støtte det ene eller det andre, men dere må faktisk passe på det. Det er ting som ikke skjer helt automatisk. Ja. Supert. Vi har vært innom det her allerede. Det er ukryptert innlogging på begge de der to. Bare en liten, hopp et øyeblikk tilbake dit. Grunnen til at jeg nevner tjenere som støtter IMAP, er at alle de som støtter IMAP, de støtter POP3. Så det er liksom sånn, IMAP er mest avansert, POP3, det får du med på kjøpet. Så det er ikke noe vits å liste opp bare POP3. Ukryptert, ja. Som sagt, POP3 har APOP, som fortsatt ikke er kryptert, men er litt bedre. Så spørs det hvordan man skal sikre det her. Du har en generell mekanisme som heter SASL, som jeg ikke husker hva det står for. Secure Authentication. Who knows? Det googler dere fint. Men det er mange som støtter det. Da kan du sette opp det omtrent på samme måte som S-tunnel, og så får du en del av tingene. Og det gir deg en annen ting den SASL kan gi deg, det er en ekstra brukerdatabase. For det som det oppsettet vi skal prøve er at du bruker, ja, i Samba så kunne dere lage ekstra brukere, men de måtte ha en Linux-konto. Så de var på en måte ikke ekstra brukere. Med SASL så kan du lage ekstra brukere som kan lese e-post uten å ha konto på maskinen, og det er ganske viktig. Setter du opp en server for at folk skal lese e-post, så er det litt dumt å gi deg en Linux-konto samtidig. Det er litt bortkastet. Så det finnes rammeverk for det. Og det er SASL mye brukt. Det bruker jeg hjemme på min 3BSD-boks. E-postklientene, de støtter jo krypterte forbindelser. Og vi håper å prøve å komme oss over til TLS. Det er den nye versjonen av en kryptert forbindelse. Tidligere så brukte vi SSL. Hvis dere har lest litt i nyhetene, så har dere kanskje sett at i SSL versjon 3 så er det et gedigent hull som gjør at de her som driver og lager nettlesere nå kommer med en ny utgave snart hvor den er helt slått av. Rett og slett fordi at det er så lett å omgå den. Så det er en annen ting. Hvis dere kan velge, hvis det er mulig å velge, så skal dere alltid velge TLS. Transport Layer Security. Det er ikke så nøye hva det står for, men det er den som er bra. Så det er bedre å velge versjon 1 av den enn versjon 3 av SSL. Og det siste punktet har jeg sagt, at en del servere har støtte for krypterte forbindelser innebygd, og hvis ikke, så setter du opp S-tunnel til å gjøre det. Dette skriver læreboka helt greit om. Vi skal ikke gjøre det der. Det er ikke veldig avansert, men det er litt sånn knoting i konfigurasjonsfiler, og forteller hvor de forskjellige forbindelsene skal gå, og hvilket program du skal snakke med. Men det er ikke vanskelig. Det er klipp og lim, og så er det ferdig. Ja, der fikk jeg litt. Slapp jeg å google det. Kanskje du hadde funnet ut allerede, men... Så her står det. Simple Authentication and Security Layer. Så det her fungerer veldig fint. Og her har jeg faktisk skrevet en lista over protokoller som SASL støtter. Så jeg bruker det da på POP3 på min, og SMTP, og IMAP. Der skal det vel stå IMAP da, den jeg med. Så det kan jeg prøve å rette til neste år i alle fall.
Poenget er bare at det her er nok et sånn, akkurat som S-tunnel, så er det et verktøy som du kan bruke for mange protokoller, som gjør at du kan sette opp ting én gang, i stedet for å sette opp mange, mange ganger. Nei, der er IMAP. Hva er det der da? Ja, nå må vi finne ut. Du får rope ut når du har svaret. Hva er XMPP forresten? Er det noen som vet det? Nei, for det er litt viktig. Det er sjette protokoll. De fleste, det, altså det er ikke IRC, men Google Talk bruker det, og mange andre bruker det der, og det er en åpen standard som man kan bruke. IMSP, Internet Message Support Protocol. Det hørtes veldig bra ut. Men utrolig godt. Det er et tegn på at det ikke er noe veldig viktig. Greit, der var jeg ferdig med pratet, og da gjør vi som vanlig at vi bare tar en pause nå, og så etter pausen så skal jeg vise eksempler med POP3 og det programmet vi skal installere. Vi prater litt om obliggen, men det får ikke noe fasit en gang her. Og så tenkte jeg at jeg skulle avslutte med å vise dere Git. Jeg har sagt GitHub flere ganger, og jeg så Indina sa GitHub i hvert fall en gang. Det var i alt vel CV eller noe sånt, at dere skulle passe på å ha noe der i tillegg til LinkedIn og så videre. Så jeg skal ikke prate om GitHub i dag, det har jeg sagt enda en gang til nå, men jeg skal vise dere Git, hvordan det kan hjelpe dere i det kurset her. Kanskje litt sent, men samtidig bedre sent enn aldri. Så nå tar vi en pause.